Hei, Målfrid. Hei. Da jeg interessert i å høre om ditt beste minne fra 17. mai. Ja. Å spille i skolekorpset, være med å marsjere, fint vær og ta mye is etterpå. Kommer året 17. mai. Hvordan skal den feiringen foregå? Den håper jeg blir på Valdresflyet på ski, og en tur på arbeid etterpå. Ønsker alle en flott 17. mai.